Ja, hvordan har YouTube-skolen vært for deg, Truls? Nå er det dagen over. Dæven kjedelig. Ja, det har vært den feteste skolen jeg har vært med å lage og opplevd. Det er, men kidsa må jo svare selv, da. Hei og velkommen til en ny videoblogg. Jeg er på House of Nerds, og jeg tenkte å ta en tur inn på YouTube-skolen, det er jo siste dag, så tenkte å se hva som skjer. Jeg kommer ikke til å filme så veldig mye inne på House of Nerds denne gangen. Det er litt, nå har jeg veldig mye ting som er fra hva som skjer på YouTube-skolen, så da vet dere det i hvert fall. Så, hvordan har det vært å ha YouTube-skolen på House of Nerds? Jeg har bare ligget og sovet. Jeg rigget en dag, jeg rigget opp alt på en kveld, og så fikk jeg la meg. Og så har jeg ikke stått opp siden da, det er fredag, jeg sovet en uke. Hvordan har du sovet en uke? Hvordan har du sovet en uke? Jeg skjønner ikke hvordan du klarer det. Jeg våkner etter 12 timer eller sånt, uansett hvor lenge jeg har vært våken. Jeg våkner, og så legger jeg meg igjen. Som Casey Neistat, sånn. Tjener min kamerat her! What? Taler du ikke svenska? Jeg taler ikke svenska. Ruski, davai, davai! Davai, что делаешь ты здесь? Ты одна яблочка! Яблочка betyr forresten äpple. Äpple? Han kaller meg et äpple. Han sier at jeg er et äpple. Alle tror liksom det er slem. Si morsomme ting. Det er mitt. Det er mitt loggekamera. Det er Kasper sitt kamera. Det er Kasper sitt. Det er mitt kamera. Du trenger å trimme nesebarten din, holdt på å si. Du trenger nesetrimmer. Vi har pause. Du har sånn hår som kommer ut av nesa. Vi har pause. La du disken i sekken min. Ja, hvordan har YouTube-skolen vært for deg, Truls? Nå er det dagen over. Dæven kjedelig. Ja, det har vært den feteste skolen jeg har vært med å lage og opplevd. Det har jeg... Men kidsa må jo svare selv, da. Russisk mafia-kid, hva synes du? Ja, jeg tenker at det var veldig bra. Veldig bra. Det er vel konstant, vet du. Da er man på vei hjem, og der kommer en bil, så vi bare passer på ikke vi blir påkjørt. Vi er på vei hjem. Dette har vært en veldig fin opplevelse de dagene jeg har vært der. Jeg har vært her fra mandag til fredag. Og det er veldig morsomt å se hvor mye dette her betyr for barna som vil lære seg YouTube og starte med YouTube. Og bare se hvor gira de er. Jeg synes det er fascinerende. Skal vi se, nå skal vi bare prøve å komme over her, fordi det stoppet. Ja, supert. Tusen takk. Men jeg var ikke så heldig med været når jeg skal hjem. Det er regn, og det er dritt, og ja. Men forhåpentligvis så blir ikke utstyret mitt ødelagt. Jeg har... mitt kamera tåler litt regn, Ninebotten tåler delvis regn. Så jeg får kanskje ikke filmet så veldig mye som jeg hadde tenkt å gjøre nå ute. Da blir det hjem og redigere litt video og filme litt til den nye serien min som kommer ut. Så det er Kasper på kjøkkenet. Dæven, det er vått ut når det regner. Ofte så pleier ikke jeg å stå når det regner såpass, men bedre å stå på sånn enn å gå i dette været her. Nå blir det deilig å komme seg hjem og, ja, hva skal jeg si, tørke litt av litt det våte, fordi dette var en våt opplevelse. Vi får rigge opp litt det vi skal filme i morgen, filme litt etterpå. Hva skjer med linsene? Nå så jeg fikk en skikkelig rar nese. Begynner vann og sånt, det var litt skøy. Så er det liksom en sånn der, ja vet dere. Se på nesen da, vet ikke om det er dere ser det. Ja ja, vi får gå inn. Vi har kommet oss hjem. Tenkte å ta og... Oi, har jeg fått utløpning. Skal få skrubbe litt lys her inne, sånn at jeg ser litt bedre her. Så jeg tenkte egentlig å bare ta og få opp noen videoer og sånne ting, så jeg kjører litt timelapse, og så tenkte jeg å lage litt mat og filme til den nye serien som kommer ut, som jeg nevnte
litt lenger bakover i den videoen her. Det var deilig å komme seg inn etter at det var ganske mye regn. Jeg tror det regner litt mer ute nå, men jeg litt usikker. Men nå har vi hatt litt fint vær i noen par dager nå, så litt regn får vel veldig være lov, mener jeg da. Da har du sett litt hvordan jeg jobber, og litt hvordan redigeringen er. Jeg tenkte å avslutte nå. Jeg håper dere likte denne videoen her. Husk å like denne videoen her. Og kommenter ned i kommentarfeltet hvis det er noen du lurer på. Og hvis du ikke har abonnert, så gjør du det, fordi da setter jeg stor pris på det. Og så ses vi til en ny video som jeg legger ut. Ha det bra!